Ok, er du klar for en liten skøytetur? Ja. Bra, det er litt sånn sent ute, men jeg tror vi rekker det. Jeg tror det er en fin tur. Skikkelig fint nå da. Koser du deg, eller? Veldig. Det er ikke flott, da. Månen er oppe, da skal jeg få månen.